Egil datasupport. Ja, hei Egil, det Bjarte fra Petre som ringer. Oh, Bjartolini, the man with no master plan. Ok, greit. Nå skal du høre, Egil. Making that call to the data support center to get the help from the professionals. Because Bertolini doesn't have no competence to fix the computer problem himself. Because he's a noobino, a.k.a. he's lame. Lamer than the lamest lame ass in the universe. Ok, gøy, alt stemmer det der, Egil. Du kunne jo kanskje lagt en karakter av det der, eller? Ja? Tror du ikke jeg har laget karakterer før, da? Jeg har vært med Russerevyen her på videregående, skjønner du? Hadde blant annet en sketsj der alle karakterene I Kardemommeby var byttet ut med innvandrere, og alle forviklingene der kunne medføre. Jeg var blant annet en av røveren, det var ikke Kasper og Jesper og Jonathan, det var Karim, Jesper og Mohammed Tan. Så sang de sånn her, vi lyster også stilt på tå når vi skal ut og knulle. Det var dritlull, skikkelig ruffel. Ja, ganske rasistisk Russerevy høres du som. Ja, så... Altså, vi spurte Aslan I klassen om det var greit, og hvis en ekte pakistaner synes det greit at vi kødder med dem, så det jo greit. Det jo det, hvis en pakistaner sier det. Og han var en av de beste vennene mine I klassen, så arrest my case. Ok, greit det, men altså... Og I stedet for å fortsette I humorsporet og lage meg en karriere av å snakke dritt på radioen, så tok jeg en utdanning ved NTNU. Og nå sitter jeg her, the master of my domain, og hjelper idioter som fulgte humorsporet og lagde seg en karriere av å snakke dritt på radioen, så jeg vet ikke hvem som idioten her. Nei, ikke jeg heller. Men du, kan jeg stille deg et datarelatert spørsmål nå, tror du? Sure thing, shoot me, Marino. Ja, så vi har jo gått over til det der Windows 7 nå, ikke sant? I know, sure. I get it, yeah. All right, yep. Fortell meg når jeg ikke vet annet utstyr. Ja, men uansett, nå kan liksom ikke jeg få alle ikonene på internett og Outlook og sånt. De har liksom forsvunnet fra desktopen. Jeg ser jo ikke lenger. Lula. Rolling on the floor with my hands on my stomach because I laugh so hard. Rotsfumbils. Faen, det mest det lullete jeg har hørt I hele mitt forbanna liv. Det virkelig det? Det mest lullete du noen gang har hørt? Ja, mer lullete enn det blir det ikke. Bajo, sykt lullete. Lulletolini, jeg kaller det. Ja, men hva gjør jeg da, Egil? Jeg finner jo ikke frem. De ligger ikke engang på startfanen når jeg trykker på den. Whiny, diny og javascript med, ass. Jeg kan stå på sparkesykkerne og komme opp og kikke på deg. Hypp på vanille frappuccino. Nei, ikke komme opp, Egil. Du trenger ikke komme opp. Too late, apple whore.